mercy never fails me. Bra är vi fram och så var det stor lydladen two-way control to lydladen till att Sure. Man kan bara dra den. Ja, kram. Ja. Kanske också fotboll så man får där. Okej, så det är jag. Släpp det. Ja, okej. Kador. Ja. Kan du? Tid som är kanske, jag tycker bara kom in där. Vi får börja nu. Så ja, det kommer Ebenezer och vi börjar vid cykning och höjr. Höjr. Du är välkomna att läsa dig. Ur ödlon natten, även från satten.
Krist. Du heila vår Herre og konkurre. Lovpris du vi Og ikke kan metast vid her du gjør. Lovpris du vi Heila vår Herre og konkurre. Lovpris du vi Og ikke kan metast vid her du gjør. Lovpris du vi Hvor du greier til skal jeg falle til vi det må ta til det der som du har seg heila i du Now vi vera til skal Dina vi du Hej, hej. God kväll. Ja. Välkommen till första lötna i kväll. Delt så jag tycker och nämligen är det Levi. Det det, ja. Okej. Sjukt. Ja. För lötna ska höra en tale från Spala Ungdómsstevnan, han talar eisen jar. Jar tog sig om talar om Guds trofasta mot rockon och i kväll kommer han tala om akkurat trofast mot honom. Kat ger vid här Guds trofast mot rockon. Guds svär vid att till och till den första löden så är Sinja Sanchez. Yes. Og alla sig lötna så har några som ett bönarum till här folk här inne. Och snägg byggen folk som gärna vilja be fyra gånger be samtidigt igång hvis det har hotellt här. Så när på några tidspunkt följa till tava hotellt här så inte hesitera fair. Det är fantastiskt affär till. Yes. Ja, så är alltid det jag väl den här sänder. English translation. Sorry, ja. Yeah. Ska jag ta det? Okay, yeah. English translation is also available, and you can get earpiece in the hallway. Yeah. Så halt är att if I bara lägga det här center. Jag har tack för det där, tack för vi kunde vakna. Idag och vi kunde komma om man här och få dövra och hade en bild till mig om hört om till norr här om Guds trofast. Ser det mot Ryssland med mot rocken här och tack för du är att trofast är en passion att den natur och har att du helt den år är då det är trofast du ger hon är en snack står lyft och har lyfter att det ska alltid vara så hon har allt från hon har att vi som kommer in här att vi får kvällat här tack för hur du är och inte tack så mest för att du kom så då för jag across den här och to säkra det han och resta upp att och att vi som tycker att det här så är allt det här vi kunde ha ett förhåll som vi det här ett överlös som vi kallar här och be dem och in här som inte känner till det här att du kallar det här och öppna det just till boskap som fram här. Tack för kulturist och jag signar en så både den klockan idag och eisen löd att han då. Tack för allt till namn. Amen. Ja, så för vi Sinja var så känns Paul. Yes, tack för det bara. Vi från Sinja, Trudje Sanger, och vi kommer här att tala från oss Paula. Vi får börja med att Sinja
Guds kärlek ett under. Och det är välkomna att läsa det kom. Guds kärlek är ett under det aldrig allt kan fälla. Allt omförstör trolärkas som i dig han ville lämna. Av krossen och förböjda svar, vårs färgerens är vänner.
Pauli kommer upp att han har talt lockare så syns jag vid en sang. Han är If all I had was Christ. Vi kan lägga av vi börjar synja men att det kunna av bönarummet uppe och där vi uppe I allt kvälde. If all I had was Christ, I'd have nothing to gain. All I have is Christ, and I have everything. His presence is enough. He hides me in His wings. He wraps me in His love and stirs my heart to sing. My life is in His hands. He is my confidence. He keeps His promises forever and amen. He's gentle with my heart. He knows each tear I cry. There's healing in His arms for every one of mine. My life is in His hands. He is my confidence. He keeps His promises forever and amen. I've never known love like this before. Jesus, You are the one I'm living for. I've never known love like this before. Jesus, You are the one I'm living for. My life is in His hands. He is my confidence. He keeps His promises forever and amen. Forever and amen. Forever My life is in Your hands. You are my confidence. You keep Your promises forever and amen. My life is in Your hands. You are my confidence. You keep Your promises forever and amen. You keep Your promises forever and amen. Just spel. Just to remind you that there's English translation, so if you need
to have my message translated into English, it's possible to get the device outside, just in the hall. Ja, god kveld til dere. Godt at så jeg tykker atter her. Og noen av dere sitter her oppe. Hei. Så jeg tykker ikke vel, men vet at dere her. Og her noen reisende. Jeg kan sitte her. Ja, hei. Og i år så var dere inne i denne temaen at Gud, han trofastor og i måte okkon. Og greier støtt i Josva kapittel 24. Og nu skal jeg lykke til her. Og søvann på en eller annen måte eller tragisk, tog at Israel og jødiske folket, de kommet inn ut til lova i landet. De kommet inn i Israel, og det har en langa søve som fer fram undan. Hver god har vust hvordan trofaster han imot heim. Og da jeg leser i Jøkken og Josva bok kapittel 24 her som dere støtt nå, så synes jeg atter og atter hvordan god legger dent av her at jeg har gjort dette for dere. Jeg har gjort dette, og jeg har gjort dette for dere. Det var han som får etter Abraham i Babylonia, og i boinen tog han ut ur avgoda dyrskan. Han dyrskar i fremmande godar. Han kjente ikke skaparen, men god fann han kallar han ut, og sier vi han færa sted fra folketøynen til et land som jeg skal vise til her. Jeg skal gjøre til et størst folk. Jeg skal gjøre til et land, og du skal være til sikning for atlar tjoer og gjør. Forstår du det? At Gud møter en person for han sier, jeg skal gjøre til en framtid, jeg skal gjøre til løyve til å være en sikning for alle mennesker å gjøre. Og Abraham har fyrt av sted, han kommer til lova i landet, men familien ender så i Egyptalandet, her det i 400 år. Det begynner vel i Egyptalandet, men så gikk det ølen kjøtt, den skreiva veien. Det ble trealer i landet her, til at Egyptar og farao ble bange for at de for å switcha, for å parst ved futjenten. Og urslitet var at urslitet ble kuaer, år ut og år inn, og som opplevde det som sitt liv at være trealer. Men Gud han sendte Moses og Aaron, og det var 8 mennene som ledde folk ut ur traltan. De kom ut i øyemørkene, av vetel til lova i landet, og de narskast, de støtt til som Jordan, og de kom til Jericho, her konger, som ville gjøre av deg, her Moabs konger som byr her, Spaman koma, banna Israel, så det fraganga dem ordentlig ytla. Men atla veien i jøknen verje god deg. Atla veien i jøknen verje god deg. Og ta i det til sist komme inn i landet, ta for det løyve til å settes nyer i byen som de ikke har bygd, til at njóta til luksus som her, utan at det har gjort nega fyrir det. God hever atla tøyna vært trofastor og i måte teimen. Og hvis jeg huksa sindra om akkur egna lov, hvis jeg kan huksa om mitt egna lov, så må jeg bare si et her, at hoast vaksen opp i en tryggvande familie, og kommet til sundagsskola og til ungdomsmøter, og kommet til Guds år, så det ikke en sjálfylgja fyrir at man blir personlig en tryggvande og en kriston. Men Herren fann meg, og han leidde meg opp, han teker meg ut for at være hansere. Og i jøkken alt mot liv så kan jeg si at Herren har vært trofast. Det betyr ikke til at jeg ikke har møtt imenskene avbjørngen, at jeg ikke har vært eller kjetter, følt med ensammadlen og sviknen. Men det betyr til at Herren har vært hildet sitt år, at han har elsket meg, og at han har givet meg en framtid og en sikning. Jeg kunne kjenne Jesus, og jeg vet hvor skaperen og jeg vet at så skal jeg være her som han og her godt å være. Så Israel har opplevd Guds sikning alle veien i jøkkenen. De akkurat kommet inn og til lova i landet, de har sett bygg, og de njøt at det går av livet. Og knappligene så ble det så klart at de dyrka så med godar som de har dyrka
i år, og som de har dyrka i Egyptalandet da det var her, og nå da de kommet inn i det nødja landet, her som andre folkeslå eisen i heva bo og stadigvæk byggva, så flyrtat hei vi godene som i her. Håas god over trofastor, så flyrtat hei vi godene som her. De må velja. De stande i for en vele, hva vil de gjøre? Skulle vi være trofaste mot de herren, eller ikke? Og hvis vi velger å være trofast mot gode, hva innebærer det så i okra livet? Og det er det som også får komme inn nå hese løtene i kveld. La dere lese sammen i Josva bok kapittel 24, og jeg får lese for dere versene fra 14 til 24, så lortet vel etter, og tykker jeg er velkomne å fylle vi i Bibelen. Hette Josva som har fortalt søvn om hvordan god til å gå ut deg, og så kommer vi hese avheitene, hese appellene til deg om at velge. Han sier i vers 14, «Øttest tog nå Herren, og tjene i hånden av sånn hjärsta og i troskapet. Kaste fra tykken godene og fetra tykkere dyrka og hine min ånda, og i Egyptalandet, og tjene i Herren. Men, løyges tykken ikke, eller dama tid ikke, at tjene Herren, så velger i det hver en tid vil jeg tjene. Godon og fetra tykkere dyrka og hine min ånda, etla godon amoritta og i hver landet til byggva. Men og husmot vi skulle tjene Herren. Ta Sverige folket, det er myndigen så at vi for at vende Herren om bedre og dyrka fremmande godar. Nei, Herren er god okkara. Han som leidde okkon og fetrar okkara ut av Egyptalandet, ur trelle husen, gjør det stor tegjen for i egen okkara, og være i okkon av øtlom venen og vid djinko, mittlen ødl folkene og vid ferast i djøknon. Herren reg ut for okkon ødl hese folk, og amorittar som i landen og boe. Tøy skulle vi deisen tjene Herren, til han er god okkara. Josva sier vi folket, tid fer ikke kunna tjene Herren, til han er heilaver god. Alle versamar god er han. Han får ikke at tåla lovbrott og synder tykkara. Ta det vente Herren og bedje og dyrka fremmande godar, for han har vendt seg bostor og leta tykkun gangast ytla og forkoma tykkun. Han som framan undan gjør det tykkun vel. Men folk sverre i Josva, nei, Herren skulle vi tjene. Ta seg Josva i folket, så er det til ta vittne i måte tykkun sjolven om at tid har valgt Herren og skulle tjene honom. Her sverre og ja, det er vi vittne om. Han sier, så kaste fra tykken hina fremmande godar og tid har mittlen tykkara, og bodje hjärsta tykkara til Herren god Israels. Ta sverre i folket Josva, Herren og god i okkara skulle vi tjene, og århansera skulle vi akta. Så i kveld så er høvesbåskapen, vi vil tjene Herren, og vi vil være trofast og imot i honom. Men så spør ni, hva innebærer det at tjene Herren og i troskapet? Hva merker det at være trofastere og imot Herren? Og som sagt, først er det at Josva, han lykkes å fortelle dem disse søvnene som de har opplevd, hva Herren er trofastere mot heimen. Og så kommer vi her avheitende. Kom nå, øttest Herren, tjene i honom, vi sånn og hjärsta, og i troskap. Kaste fra til godene som fetra tykkere har dyrka, hinne mina ivrig i ord, og eisende tar godene som de har dyrka i Egyptalandet. Kom og tjene Herren. Men hvis de ikke vil tjene Herren, så stande det jo for en vele, hver en god skulle de så tjene. Og folket la meg komme først til Josva, så jeg halte at her er så vekkert. Så Josva, han sier vitt til beina veien hver han stender. Det skal ikke ivre om hver Josva stender. Men løyges tykken ikke at tjene Herren, så velger i det hver en tid vil jeg tjene.
Skal det være god noen som fedrar tykker dyrka av hinne men ånda, eller at han er god noen som er i landet noen her. Og så sier han nega som er tøytinga mitt for åken at fanka. Eisen tykker som er leiere og i midtlån, ungdommen og i fyrjon og i det. Dette er viktig. Joss er en leiere, og han sier som den første. Han sier som den første. Og husmort, vi skulle tjene Herren. Og spurningen er om å eie ungdomsleiere og i midtelen ung i det som gjør hattar. Og det trykker vi at dere eier. Jeg har aldri kjenner nok hva jeg som sier vi tykker hjertet, og som sier vi tykker etfer til Herren som jeg vil tjene. Til hon som jeg vil være trofastere mot det. Han har gjort så noe godt for meg. Jeg kan takke honom for hans frelse og for hans varvaisle. Og jeg vil bare lete mine viner og ungdommene førjene det jeg vet i ikke tjene Herren. Hatt er størst. Hatt er her er ikke lønalest. Herren skal vire hattar. Og det går til som en firemynd gjør til avvirskar. Det kjenner til året som heter influensere. Det er til generasjonen som kjenner hattar året. Og til å vite hvordan store avvirskan til hever. At fylte omkron og gjøre som hon eller gjøre som han. Til som er leiere her, leta for å tøylet. Og husmot, min familie, mine viner, og har valgt er for å trofast i mot Herren, tog han har trofastor og i måte mer, tog at han har elsket meg, tog at de har mest hans kærleika og gjør Kristus. Og i ørenleie så mest sikkert det her, ikke bare at Josva han sier jeg vil tjene Herren, men folk sier ja, vi vil eisen tjene Herren. Folk sier til Asa når vi kjenner at Herren, han verlig har lett deg, og han har varvat deg, han har givet dem dette landet at bygge for, det var mest hans trofeste og hans kærleika, og til sier, vi vil tjene Herren. Han er god dokkara. Ta vi til å gjøre det, så stekker Josva av, og jeg halte det er viktig at dere stekker av, og huske om hva er det som dere egentlig sier? Hva er det som dere verden kan sier? Ta i dere i dere hjerte, og kanskje dere vittnesbord sier, jeg har valgt å fylge Jesus. Jeg har sagt, Herre, du skal være Herre og i mine liv. Til det som jeg vil fylge, du vil være trofastere mot meg. Takk for dine frelse. Hva er det som det innebærer? Til Josfa, han kommer via en avværing i vers 19. Han sier, tid færre ikke kunne tjene Herren. Og det er ikke tog at han atler tenker måte fra folket og sier, tid nytte ikke. Det er ikke her han er status. Men han vil gjerne hava at de skilja hva det er som de har sagt, ta de sier, jeg vil tjene Herren. Han vil hava at de skal skilja hvor Herren er. Han er ikke en person som er skaptor og i munnen høtt. Han er en evige som har skapt alle heimen og som har skapt alle mennesker. Og tror er det at Josva han avværer til og sier dette er ikke noe som han bare ypper øksel og sier ja, så han skulle tjene Herren og for en annen skulle gjøre det. Ikke er det som om min vin og høyre og sammen og så gjør det. Det er ikke Herrens stater. Han vil heve til å skilje at Herren er en heilaver god. Her er ungen sint eller åretter og i hånden. Han er fullkomlige regner og etskilter fra øtlom feil. Og i djøknen Mosebøkene og i djøknen alle bøyblene har vært atter og atter endet ikke. Som til dømes i 3 Mosebøk kapittel 11. For Herren sier, «Tog er i Herren som leite tykken ut av Egyptalandet at være god tykkere, og tid skulle være heile. Tog er i heile av oss. At det er noe som vil endre tid i atter og atter. God er en heile av god. Synd kan ikke være i hans nærvære. Tog at han dømer og refser syndene. Så Josva sier vi folk, er det grei i hva det er som tid sier? Tid sier, ja, Herren er vel trofastor. Jeg får eisen være trofastor mot Herren. Jeg får tjene honom. Men vet du hva det er som du sier? Vet du hva det er som det innebærer? Vet du hva det er som Herren er? Han er heilaver god. Han er ikke bare heilaver god.
men han som det stendur i Victor så tog han allvarsammer god. Hvis du leser i tøyningen tja Jakob Dahl og Christian Oswald videre, så stendur det god en vandlater god. Det ikke et ord som går vanlig kjenner fra daglig male. Men hvis vi fer i den danske omsedning, det har vi gjort hese før, så stendur bare så løsner at hen tåla ikke rivela. Det skiljer vi for det her. God, han vil være nummer 1, klart nummer 1. Ja, han vil ikke bare være nummer 1, men han vil være nummer 1 og alt. Det er det som det mest. Han en heilaver god, han en alvarsammer god, han tåler ikke at åker sier, ja, men herre, du er klart å åtta seg mer, men de har vi eisende godar i min liv. Og så for å vite, herren god ein, og de skulle dyrka og tilbe han, og være lojal i honom, og bære honom. Det er for konsekvenser for det her liv, om det ikke gjør det. Og det forteller ikke så hva settene, hvordan folk ikke sier, det er ikke farlig, jeg er god der, men det har sintet seg alt. Så det er ikke det at det er totalt vreka i herren, så alt ikke vi hann gjøre. Tempelet stod her, godstyrskan får fram i tempelen, og gjør alle disse tøyene, lange tøyene, og i Usra søve, og korsene, så hadde de god der hjemme ved hus, og rundt om i landet. Ja, herren, han nummer 1, men du vet. Og Josfa sier vi faktisk ikke videre hva det er som de sier. De vet at herren har vært trofast mot tykken, han har elsket tykken, hovast alle tykker av feiler. Velge i det at tjene herren, og vite til hva det innebærer. At god er heilaver god, og han er en alvarsammer god. Tigger, det ber ikke til at tjene herren, og i eknare styrke, ber ikke til. Jesus han sier vi sønner lærersvenner, er vintreie, tid er greinene. Han som verer i mer, og som ever i oi, ber nokvan avvøkst, tog skilter fra mer kunne tid ikke gjøre. Det er ikke antall vøkstur og i mine løyve som urslit av nøgren som ikke alvor presterer. Folk kan godt være fitt, godt være hjelpsom, men i sørste enda er det ikke antall avvøkstur som lykker gode, som han. Ikke lykker avvøkstur være i løyvene som utan så at Herren er han som æler han fram. Skilter fra Jesus kan jeg ikke gjøre, her var ikke avvøkstur. Og tog det så tog han det for åken eisene til hesa her ungdomsstevnen er skilja. Jeg tar jo hjertet innan og dukar og sier, ja, jeg vil tjene herren, han er vært god og i måte mer. Så det er viktig at dere skilja. Ta jo ikke sia, herre, to er trofastor, jeg vil være trygg for, jeg vil være trygg for i måte der. Ta det tøyant at dere skilja hva det er som dere sia. Og djeva et lyfte til han som er skaparen i vår øtlund. Han som er alt vald, som er fullkomlige regner, og som krever okon fullt og heilt. Han skal være han einaste som er i okra løyve. Og hvis du kunne teka en parallell, så er det det samme som er galtande i en tjonarbandet. Det er nyttar ikke tja manni og kone som er gifta sia vi kon annan. Du er klart nummer 1 tja mer. Du tar merker, ja, men er onko nummer 2 i tro i eisne? Nei, og sia, du er han einaste, du er han einaste tja mer. Hatt er troskapur. Hatt her er at halga seg til herran. Og det er det som de må skilja. Det er det en langa søve som sier at du i ord her diska det framanda godar. Og hovast herren i vursdag med nøye, han er tidset deg ut, han er leit Abraham inn og ut av lova i landet. Så får det ut til landet noen ned til Egyptalands. Og kanskje leser dere ikke så noe om det at jeg kan lese Mosebøkene. Særlig er det Mosebøk her som det er i Egyptalandet. Og leser ikke noe om det. Kanskje suttje det slett ikke. Men Josfa sier at i Egyptalandet har dyrka og vit og okkara forfedrar egyptiska godar. Og nå, til kommet inn i til lova i landet,
nu tar de hava säkert så trofaster Herren nu veri i över 100-tals år i mottimon. Han heldur stadvek til lyftet som han har givet. Tid skulle få et land, tid til det blev en størst folk, tid skulle være sikning for atlan heimon. Han har hildet sine lyfte og korsene, så de akkurat kommet inn i landet, og de sier, vi kunne godt flirta i sintor vi tar med godene som i landet her. Bare prøve det av i sintor. Hva kunne vi få bort ur tog? Det kan ikke skje. Hæsen hukboren eier ikke at være i munne hjärsta, ta jeg kjenne skaparen, som heilaver og alvarsammer god. Det er lett å si, ja, herre, jeg vil tjene det her. Jeg skal fære hver du sender meg. Men skiljugur hvor han til det som Josua vil hava, at folket skal gjøre. Og så kommer vi til det sørste. Det er dette her, at år og gjerningar, det må hanga saman. Og vers 22, her leser vi så leisnar. Josua sier ved folket, så det til å ta vittne i måte til sjølven om at tid har valgt herran og skulle tjene honom. Her sverar vi, ja, det vi vittne om. Han sier, så kaste fra tikkun hina fremmande godar og i tid av middeltikkara og bodje hjärsta tikkara til herran god Israels. Ta sverar jeg folket Josva, herran og god til okkara skulle vi tjene og år hansara skulle vi akta. År og gjerningar må fylgjast et. Etla jottan og loiv må fylgjast et. Han ikke sier, ja, jeg får tjene herran, og så får jeg sted og gjøre ham det motsatte. Han ikke av samfunnsstevne her, til ungdomsstevne, etla til ungdomsmøter, etla hver høyre året, om at fylgjast ved Jesus, at sikva av han og være frelst, så han ikke sier, ja, men derfor jeg gjør her med en møte, men så tar jeg for skole etter, etter arbeids, så får jeg være en helt annan. Da man miskilt hva det som man sier, og da man miskilt hvor Herren Så det som om at Josua ikke bare røyner å få til å skilja hvor Herren at han allvarsammer god, men han røyner å få til å skilja at jottan, år og munne, og løyve som vil liva, de må smelta sammen til eit. Så tar jeg sier at jeg kjenner Jesus, at jeg vil oppleve hans trofeste, at han hekker krossen for meg, jeg sutjer til, og jeg takksom for det. Men så smeltar han da jottingen saman ved en løyve som vil liva til daglott, og som vil en æra for han. Kaste fra tikkun tar fremmand og godanar. Og i Johannes brev kapittel 3, etter første Johannes brev, her stendur, bøtten mine, let okkon ikkje elska vi åre, eller vi tunko, men og i verste og i sannleika. Så hatt det eisne galtande for oss som kjenner Jesus i det, til størst å få løyve til at vittne vi okra munne, og kunne møte en kamerate, okra som må gå vi og kjenne, og forklare at han, varste kvært, kommer å kjenne Jesus. Og han frier og han fyrgivning som jeg har fått oppleva, kan ikke beskrivas. Det så størst å vite innast i min sal, at jeg aksepterer over til heimsens skapere og i jøkken Jesus og det som han har gjort for meg. Og så får jeg sted etter og leve et liv som slett ikke samsvarer ved det som jeg sier. Det er også for omgang til fullnar at leve et liv som Herren kallar og til, og som gjerne vil de yngst innast inne som tryggvande. Men det nok så store moner av, for ikke å si øyla store moner av, at sia jeg vil tjene Herren, og så affære ut, og slett ikke hokse om det. Og på andre måter sier Herre, du skal eie det beste av mine tog, og det beste av min orsk. Det er god til å være kærleksfodler, han har vært nøyeryker, og han har vært trofastor. Og i Rambraun her leser går at god, han viser kærleika så til okkara, via Kristus døye for okkon, medan vid enn våre syndarar. Og bætt åren stendur, ja, medan vid våre måttleis, døye Kristus for godleis. God frelste okkon og elska okkon, ikkje tog at okkon våre til verd,
Ettla tog och var älskelig, men tog att han är älskande och han ger oss vire som skapt och som endurskapt. Han vann någon vid sin egna blåe, ständigt i apostlasöne. Och i 4 Korintbrev stendur, tid durst kjept, det kostar en av för god att kjepa med läsan. Tid durst kjept, tog god och lika med tyckara. Och jag vet gott, och detta känner jag till självreisende, att ofta är så snavagur och fettla av en och färra en lei som går innast inne inte vilte och som går vita inte var rött. Men det tar öljande tryande att ha hette här vi eisne, tar jag snava. Att jotta vid synder okkara han, alltså god, trofastor och rättvisor, så han fyrirgever okkom synderna och rensar okkom från allare och rättvis. Det inte gott. Ta jag av munnen har jotta Jesus och sagt, Jesus, tack för att du dög av krossen för mig och fortälja det för okra vinen att det blivit en kristen, att det kommit att känna Jesus och så snava. Ta det så signa vid detta att hovas god heilavor och rättvisor. Så säger han inte, ja, men så skulle du renna bort och ta och gräva just också som skæft. Men han säger, kom till mig och jotta det. Vi gör känn att du har trakka skæft, att du inte klarar det så väl. Vad händer så? Ta god trofastor. Han heldur över trofastor, eisne ta och inte har klarat det så väl. Särst du det? Hatt är störst. Jotta vid synder okkara han trofastor. Och han rättvisor. Så han fyrirgever okkom synderna och han rensar okkom från allare orättvise. Och tar man fyrirgeven av gode och tar man rensar över honom så det just ordentligt. Det fullkomligt. Det perfekt. Så tycker och stävna inte efter här landet som i Israel. Hästen här. Men och stävna efter en tillvare och i en ärre dimension som man kan se det så här som god Och till signa och jag kan hetta löve att det var säkert trofäste att land vägen. Och till störst har finns löve och nej till att sagt Herre, du vill vara trofastare mot mer. Jag vill vara trofast. Jag vill vara trofastare och i mot det här. Du vill älska mig og jeg ikke at æra til vi munnen åren og vi munnen løyve. Herren sikner kun ødel til at gjøre til og at æra han og at ha mat han. Amen. Så ett vers som det är väl läser jag att önskar kan tjäna 2 herrarna till älskar annan jag hade innan så jag har lov vi kunde inte först jag var född när barnen kan man säga så yes och i hemmen mamma välja så det är hårt någon svälla med nös ner man drar ofta folk säga ja god ska vara nummer 1 då okej men alltså det är ja så mest är ju att ja så är det 1 2 3 4 akkurat men det är som man säger ska vara att och allt jag har lov ja han är ju ödlen ger någon som vi ger ja vi ödlen ja så ja nu en annan hon Leo hon Leo så vi checka månader checka morgon där och ja vi börjar efter faktiskt 21:45 så vi tar en chef from not akkurat och vi har borversa lägg det ut ska vi se så på här läs här kom True light. Ja. True light. True. Okej. Här. Ja. Klar till vi. Stein, sax, papper. Okej. Okej, kom.
Klar? Ja, ja. Stein, saks, papir. Alltså först till tror jag, alltså få tror jag eller. Ja, okej. Okej. Ja? Nej. Ah, okej. På hänger. Kör du upp här så men. Ja. Tura. Ja, just väl. Så blir det efter 45.